Båtbygger Ingvald Sande, født i 1902, bygger tradisjonelle nordfjordfæringer på rygg i Gloppen. Han forteller selv hva han gjør i denne filmen. Her skal det lages en båt på 8,8 tommer. Kjølingen tar føre og 3,20 tommer lang. Så høvler en suna på kjølen. Når det er ferdig, så streker en kjølen opp. Så du får rette tjukta både inn i båten og utvendes på båten. Tjukta nede er ca. 1,5 tommer. Bredda på suna innvendes ca. 4,5 tommer. Her blir han kvest. Tekker litt på begge sider. Her er han ferd med å greipe suna. Det må han gjøre med øks. Øks. Her blir han tøhøvla med rundhøvel. Her høgger jeg kjølskarra. Her blir han tøhøvla som er vindefri og helt rett. Kjølingen er ferdig og han blir satt på bakkestøkken etter vater. Stemnene blir skar ut av emna, ta heilboksa bjørk. Så ha den rette bøyen som stemnen skal ha, så den ikke skar ny omvild. Han blir avrettet, så han blir helt rein og vindefri. Her blir stammen oppspannet, og en bruker, som du ser, fingrene. Man bruker 5 spanner og litt over det. Så kommer opp i lyrodden, og der opp skal båren gå på båten. Pluss ripa kommer over i lyrodden. Det er en oppstreker med strekmått. Tjukta inne er ca. 1,5 tomme. Ute 3/4 tomme. Stammen er utskaren og sylja og må pusses litt med øksa. Kjølen og løter kom på bakkestøkken, og stammen ble satt på for å få røyse på stammen. Det er løtskara som blir skara her. Stammen er feltet, og han blir satt fast med spikar. Ikke endelig, men forløpig.
Her tar en av løtet så det passer akkurat i kjølen og det blir passelig tjukt. Her er en i ferd med å smørje på kjære. Det er blandet med mjøl som skal være tjukk og god så det holder godt på veden. Siden så er det kjæredrev som ble pålagt. Så det tittar godt. Så er det silagt, og jeg kan sette latet fast for godt. Nå passer det akkurat til kjøl og stang. Så blir det klinka fast. Her blir løtet sett fast i løtrøyset, og her blir løtet tilhøvlet så det passer et kjøl av stammene med passelig bøy i overgang fra stammen til løt og til kjøl. Her blir da fastspikret stammen, siktet etter snor, for lødd midt på båten. Her skal lengda meles og ronen takast. Ronen er altså den springen som båten får når den er ferdig. 10 og 12 tommer djupere enn båten skal ronen være. Det vil si fra 30 til 32 tommer fremme og bak 4 tommer mindre. Skal lengda endelig avgjøres om at det er akkurat passelig langt. 8 eller 10 tommer. Det er innvendig smål fra stam til stam. Her sager jeg da til halsene. Du ser de er svært tjukke der som skal gå til stams bak. Så går inn i båten er det cirka 2 tommer. Det blir oppstreket på et øyemål. Man har strek å rette seg etter på bonsaien.
Før var dette gjort med en stor bil, den kallet den bilen for halsebil. Det går fint med en bondsag når han tek spor for spor. Halsen er ferdig, og han begynner å hogge på syna, og skal felle halsen at løt og stammen og kjøl. Den første cirka hogge det er tekje, og så skal vi se hvor det, da skjer det det ganske nær. Kommer med bare øksa hogging, og nå tekker jeg altså da lege på halsen. Nå er halsen feltet, så det feltet og agnet skal da tetreas, teskapas. Det er bare avmål, og du må ha dette her inn i avmål så at du får det rette skap. Halsen har mye å si på hvor båten blir senere. Og det tar ikke så lite lang tid å få til en skikkelig hals og følgende å få noe godt skap. Her er det begynt med høvla, og det må gjøres med hand. Det er skjevt og hula, og her må en da bruke en rund høvel. Halseskara vært hygge. Framhalsen skal skaras innvendig, bakhalsen utvendig. Skara er cirka 3 tommer. Lite grann hule må være, ikke alt for mye, men lite grann hule så det er plass godt på siden, så ikke omgjønner å bule seg for sauma. Her ser du en skara ikke framhalsen helt ut, men tek av resten utenpå. Streker en opp suna for å en rett leien kan skal sette sammen. I løter skal halsen bare spikres, når vi kommer bak på kjølen så skal han klinkes. Her klipper han opp kjærdrev, så det blir passelig å legge på suna. Her er kjæra påkama, og kjærdrevet skal da pålegges. Kjæra er så tjukke at drevet heldig godt på til dess en får spikre halsen gjort. Så skal halsen fastsettes. Nå er han helt ferdig. Halsen er nå kommet på, og han blir klinket fast til kjølen. Hammeren til det skjer under der, kallet for kjølhalde. Livet altså en mann, når du har dette der og sjekker på bordet. Halsene kommer på, og sandua skal inn. Det er skjøyten mellom framhals og bakhals.
framskara på halsa nå silagde, og sandua kan settes i for godt. Disse sanduene er ikke noe vitting på, så disse er ikke bløtte. Ellers så bløyte mora i sjø. Sett sandua fast bak meg i klommer. Sett en skarklype på framskara. Når hun kommer, så er skuret på midten der sandua skal være laveste. Legepasseren bruker en for å se hva legen har fått. Når hun kommer fast, og hun bør stå og spikkes fast i kjølen. Skar som ble isett til tre, samme i hver skar. Det er ferdig med å klinke skar. Skjut den til første omfaren. Jamner i te, så det er jamt og fint og passelig tjukt opp i kanten. Her tek en haken på framhalsen og skal på med framstamvinda. Her er en ferd med å sette på en framstamvende. Legg merke til at bordet er det mye heng på. Det er mye lavere bak, eller det er fremme. Så setter den fast med klemre på framstammen. Så er det klipe som setter fast bordet med lengre bak og til hvert, så den da slår på klypingen så litt av en bordet, så det legger seg etter hvert. Nå er det åtkommet, og så litt den siste resten på bordet, så det kommer ihop med bakstammene. Skal klype meg på. Her har det vært full slik at jeg må skore stopp utvendig. Man passer på seg alltid treffer sammen så han ikke hakker for mye opp bord. Her blir båten rømd, han sier et røv. Et røv er cirka 32 tommer. Og så blir det da fordelt slik at framskøten er i alle fall 12 tommer lenger til bakskøten. Litt så hvor stor båten er. Det kan variere en liten grann, men... Ja, nå er båten tilskøten på bøttene, og båndet skal ifølges. Dette er en framnaurong, og du bruker en blyant som tilskøring og dreger den langs det til bordet, samtidig så han streker på bandet. Det er felt, og du bruker deksler og hoggrite, så det skal bli harmonisk med båten.
brukar du en skogshövel och hövlar bandet invändigt. Det är färdigt och ska sättas fast. Ikke sett saumen midt i bordet, men setter du det bitt i bordet, så er det litt for å kløyve. Litt for å kløyve bordet. Setter du det nærmere sunet, at det er lenger ned du kommer, i midten til bære. Den er kommet nå så langt at den skal ha på fremoverslaget. Og en stearin lyrodden og teker haken på stamvinda. Her er ene overslaget påstikret, og det andre skal nå settes fast. Dette må være akkurat skaret i miljø hygge, og hvis dette her ikke stemmer, så stemmer heller ikke skal. Nå setter den fast med en klommer og kjenner at den har passelig su. Skora upp så som det ska vara. Och täcker lägepassaren och kontrollerar läget. Det sker det ofta om att bära år, men det är snarare att kontrollera till läget rätt än att bruka lägepassaren. Här klinkar den alltså fast över slaget. Her er jeg i ferd med å streke opp æsingene og sage dem til hvordan de skal være. Her smier jeg da æsingnagler. Disse blir drevet gjennom overslaget og æsingen og skal bare holde til dess jeg har fått på ripa. Jeg er ferd med å legge i æsingen. Den skal bøyes, den er helt bein og skal bøyes inn i båten. Og holde i bløt en par døgn. Æsingen kom inn og en bare høl for æsingen av glå. Her setter den fast. Naglene spisser til, så det heller som en spiker. Resten får gjennom også ripa. Nå bruker den litt øksa og høvler det helt ferdig når jeg har fått det inn i båten. Så er det så mye bedre å se hva det skal være. Her er jeg og æsingene til høvler og utan jag skall vara och jag begynner att fälla på knäband.
Det er kne, det er spenn i kne, og som det skjer så skal det gå opp i ripa. Her bruker jeg nå legepasseren for å se hvor mye ripa skal reise. Så hogger han etter dette streket og ripa skal felge til bandet. Sett den fast under skoret. Det er skoret på midten. Det er knene. Så bøyer en da kne ned på hissiden på båten og spikker de fast til bandet til det som kommer med og knelister. Den er nå i vår sette fast. Altså knene, et kne består av underkne og knelist. Her er framrunja under felling. Her bruker en deksla og tar den siste fin pussen før en tar fuksen og høvler stiklet til. Helt ferdig å bli sett inn i båten. Jeg melder en opp da hvor lang ripa skal være. Hun skal gå attom spennbandet. Så streker vi opp ripene og skaper de til. Ripene er ferdighøvla, og dette tek en kanten på overslaget. Ripene skal ha røyse mer eller de andre bordene, så da blir man tak en kanten før ripene skal felge. Her er bakripa som skal åt. Framripa er påsette. Og en hever bordet åt fremåt og bak. Jeg har vært til stamm sist, ripene. Jeg klipper på bak, i bakstammen, og så se etter at leget er rett. Rekker en opp suna og teker bordet av og skjærer til å høvle suna, og her er en ungefær må skjære inn på stammen. Her er ripene tilskøttene, og jeg er på å sette fast romlista. En runde list, øverste kanten på ripa, langst til hele båten.
Jeg har fastsett med skruer. Teipene skal på, og de blir da tilskapt så en finner ut at de skal være. Ferdig med kjeipa, og de har sett på kjeipesnelle, og bare de med esingen og driver noe fast. Her blir hamlehølet bare. Hamla skal gå ned gjennom kjeipen. Stammen skal tilskjæres. Så han får den rette skapet og er pen å se til. Framplitten er under nedfelling i båten. Her er tilje under arbeid. Her er jo nedhygget med øks og en sitt og huvler det som skal huvles på tilja. Frem tilja nedkommer dette her bak tilja. Tilfaret er ferdig, og det er tøftingen som skal gjøres inn i knene som går opp, går opp på messingen. Tøften ligger på messingen. Framtøfta med tøfta kom i, og dette var styretøfta. Her skal båten snues, kvelves og pusses innvendig. Her er båten snudde, og det som går ned om stamning og kjøling, det var tikk av, og løte var tilhøvlet så at det harmonerer med stamning og kjøling. Her er begynner å kjærebre båten. Jeg kan selvsagt få den smoringen ved, men ifra gammelt så har det vært kjære som har vært smordningen på en norskjøsfering. Men selvsagt har det kommet mye nye smordning nå, så det er ikke alltid en bruker kjære på. Her tenker du lengden på årene. Det skal være to ganger så lange som båten er breie, pluss lomen. Lomen vil si at han tar ikke på. De årene tilskarne. Her høvler du årene og gir deg det siste skapet så de teker godt sjøen og de gode rommet. Rommet ble innskaring. Bruk aksa først. Og sida til kniven og tankpapir så lomen blir slitt og god og holdig. Her er det sist en gjerne båten sett i hamlevia. Så
Det er laget av bjørk tegnet. Så er på fastlet tjukt. Disse har vært vel tjukke. Men til sterkere skulle jeg nå være. Alt i via en brukte til hamle før, det kallet de hamle. Nå bruker de både tøg og som bruker til og med streng. Ja, her er det sjøsetting. Du ser, båten kan ikke være så tung når det greier dette alene. Bare å snu nå og sette den ut. Og nå er det spennende å se hvordan han ser ut på sjøen. Og her har grannen vært med. Her prøver vi nå båten, og det ser ut for det at det går ganske bra.